Takk for det, dirigent, kjære landsmøte. Det vi vet her i dag, det et knakende godt program. Og da får vi jo heller leve med at enkelte medier mener at det et problem at vi for enige. Men i vår partis historie så kan det neppe bli noe annet enn en stor fordel, i hvert fall når vi skal inn i regjering. Og det programmet vi vet her, det kan og skal være det programmet som fornyer Norge fra regjeringskontorene. Jeg skal imidlertid si litt om en av dissensene i programmet, spørsmålet om aktiv dødshjelp. Da programkomiteen la frem sin innstilling om å gå inn for å åpne for aktiv dødshjelp på bestemte vilkår, så var verdipartiet KrF raskt ute. De var ute og fordømte FRP sine programformuleringer på det, og ikke bare fordømte de forslaget, de fordømte at FRP tok debatten. Laila Dove uttalt i media: "Det er alarmerende at FRP vil debattere dette." Smak litt på den. Det er alarmerende at FRP vil ta en viktig verdidebatt. Og er det noe vi kan og bør gjøre dette partiet, ja, så er det å være først ute med å ta de kontroversielle verdidebattene. For som andre har sagt før meg, aktiv dødshjelp altså innført i andre europeiske land. Det gjennomføres. Man har det i Nederland, Belgia, Schweiz og Luxemburg. Og som FPU-formannen helt korrekt sa, i Norge foregår det i skjulte former og illegitimt. Kan det da være et problem at FRP tar en debatt om dette? Men så er det sånn at dette en kontroversiell sak, det en vanskelig sak, og det en følsom sak. Men ser vi litt forbi det følsomme i saken, litt forbi de etiske dilemmaene i saken, så står vi egentlig igjen med en ting. Vi står igjen med eierskapet til en siste livsfase, og vi står igjen med hvem som skal ha bestemmelsesrett over en verdig avslutning på livet. Jeg som liberalist vil at den skal ligge et eneste sted, nemlig hos det enkelte mennesket selv. Jeg synes derfor vi skal høre på FPU, vi skal ta fram et gammelt FPU-slagord om å tørre der de andre tider, og vi skal våge å si at vi faktisk vil, på bestemte vilkår, med klart rammeverk, skal åpne for aktiv dødshjelp i helt bestemte situasjoner.